La Strada kjøretøyproduksjon. En suksesshistorie i tysk bobilbygging. Over 30 års kompetanse og erfaring. Over 30 år kompakte bobiler made in Germany. Dette står La Strada for. En familiebedrift som i dag produserer småserier for hele Europa. Ansvarlig for nåværende suksess er et team av langvarige ansatte, under ledelsen av eierne Marco Lange og Andreas Dalsjå. Begge er entusiastiske og erfarne bobilister. Deres lidenskap for kvalitet og komfort preger de kompakte bobilene til La Strada. Alle ombyggingene fra Echtzell overbeviser med materialer av høy kvalitet, solid bearbeiding og en godt gjennomtenkt innredning. Det har ført til anerkjennelse i bransjen og fornøyde kunder. Kjærlighet ved første blikk. At det finnes alt jeg trenger og alt jeg bruker. Førsteklasses, den er godt isolert. Jeg er også underveis om vinteren, uten problemer. I løpet av sin langvarige historie har La Strada samlet erfaring på ombygging av nesten alle vanlige varebiler. Den første La Strada, HD60, kom på markedet i 1986 og var basert på Volkswagen T3. På 90-tallet kom volummodellen Avanti. Bestselleren tilbys fremdeles i dag i 6 grunnplanvarianter. Premiumbilene til La Strada har en stjerne på radiatorgitteret. Den luksuriøseste kassevognen heter Regent og står for utsøkte materialer, moderne design og perfeksjon. I år 2000 satte Nova en milepæl i bygging av tyske bobiler. En elegant tegnet monokokk-konstruksjon skjuler en enestående luksussuite under. En helt ny bodel blir plassert på chassiset til Mercedes Sprinter. Helt i glassfiberforsterket plast, kalt GRP. God isolasjon, høy robusthet og lang levetid er resultatet. Helt topp for kunden er konfigurasjonen av interiøret. Helt individuelt, helt etter egen smak. Kjøperne kan velge mellom 10 forskjellige møbeldekorer og i tillegg møbelfronter i 7 forskjellige farger. Dessuten er det utvalg av 73 typer stoff og 30 typer skinn. Med så store variasjonsmuligheter er nok enhver La Strada-bodel uten like. De 3 byggeseriene Avanti, Regent og Nova tilbys i 10 forskjellige modeller. Her er noe for enhver smak. La Strada-bobiler har blitt stadig mer populære i Tyskland og Europa de siste årene. Rundt 325 biler forlater produksjonshallene hvert år. Rundt 40% av disse eksporteres. Fabrikken i Echtzell, nord for Frankfurt. En entré, 2 produksjonshaller og god plass rundt omkring de nye bilene. Alle delene blir håndmontert av de rundt 50 ansatte. Datastyrte maskiner blir kun brukt til møbelproduksjon, der de kutter møblene presist ut av kryssfiner laget av Poppel. Hvert møbelstykke har en bakvegg, en tapp og en skrueforbindelse av høy kvalitet. Møblene er stabile i seg selv, også utenfor kjøretøyet. Til isolering av kassevognen brukes et spesielt lukket celleskum. Det er svært varmeisolerende, ikke lettantennelig, absorberer ikke fuktighet, knirker ikke og har en lydisolerende effekt. Det blir overtrukket med stoff i pustevennlig velur. Kvaliteten på La Strada-bobiler kommer fra et titalls år med erfaring til våre ansatte. Bortsett fra tilpassingen av møblene blir alle arbeidstrinn gjort for hånd. Alle møblene blir produsert her i Echtzell. Håndverket til en erfaren montør kan ikke erstattes av noe som helst. Det er derfor vi kaller oss for bobilmanufaktur. Har du lyst til å teste La Strada-en din i ørkenen en gang, så vær så god. Firma tilbyr alle modeller med valgfri firehjulsdrift. Spesielt Regent S på Mercedes overrasker med sin beherskelse av bratte stigninger, dype hull og kuperte veier. Det elektroniske trekksystemet virker effektivt og diskret. Føreren må bare trå på gasspedalen, resten regulerer traksjonssystemet til alle 4 drivhjulene. Det er garantert moro. Men enda bedre enn i terrenget kjører La Strada på veien. Smidig, kompakt, rask og pålitelig. Diverse hjelpere som parkeringssensor, ryggekamera eller dødvinkelassistent sørger for sikkerhet på veien.
Med La Strada blir hver ferie en fornøyelse.